Velkommen til denne Folk og Forsvar-podcasten med høyskolelektor Espen Persson Flagstad, som hovedlærer I operasjonell rett ved Forsvarets høyskole. Jeg heter Frode Skårnes, og temaet I dag folkeretten. Men før vi starter, så må vi bli litt bedre kjent med deg, Espen, og ikke minst jobben din. Hvordan ser en typisk dag ut I forsvaret? Ja, for min del da, så jeg høyskolelektor, så jeg jobber jo på en høyskole I forsvarssystemet, hvor vi utdanner militært personell. Så jeg underviser på befalsskolen og på krigsskolene blant annet, I operasjonell rett, da, som de reglene som regulerer militære operasjoner I brett. Så det mye undervisning. Ja, men det bra, fordi det vi skal snakke om I dag, det jo litt spillereglene for hva som lov til å gjøre, blant annet I krig. Og da må man ha kunnskap om det. Før vi forstår helt hva dette for noe, så må vi jo få en forklaring på hva folkeretten? Ja, folkeretten, når jeg sier folkerett, så tenker du kanskje på folk, men egentlig så handler dette om hvordan vi har organisert verdenssamfunnet I stater. For folkeretten det rettssystemet som regulerer forholdet mellom stater, altså også kalt internasjonal rett. Og forenklet så kan vi si at det dit vi går for å finne ut hva staten har lov til og ikke har lov til, overfor hverandre. Men folkeretten handler også om du og meg, oss mennesker, for individet kan ha rettigheter på grunn av regler I internasjonal rett. Menneskerettighetene et eksempel på det. Her har statene blitt enige om at individer skal ha rettigheter fra staten, for eksempel rett til helsehjelp, forsamlingsfrihet eller ytringsfrihet. Og, men ser du nærmere på det, så det internasjonale avtaler som ligger bak disse rettighetene som individet har. Og tradisjonelt sett så sier vi derfor at det forholdet mellom stater internasjonal rett regulerer, men reglene kan også ha betydning for deg og meg, altså individene, og gi rettigheter og plikter til oss. Ok, så folkeretten egentlig et rettssystem, hvis jeg forstår det riktig. Kan du, det må du si litt mer om. Ja, det stemmer. Folkeretten litt annerledes enn det vi vant med fra norsk rett. Norsk rett jo det rettssystemet vi har I Norge, og jeg liker jo å starte med noe vi kjenner fra før, for å kunne forstå hvordan rettssystemet folkerett Så hvis vi ser på norsk rett og det rettssystemet vi har I Norge, så kan vi sammenligne det med en pyramide, hvor du har Stortinget på toppen som lager lover, og de lovene må individene og myndighetene følge. Og så har vi domstoler og tvangsmyndighet, for eksempel politiet, som står over individet og kan håndheve brudd på reglene. Og staten kan dermed da pålegge individet regler og kan tvinge gjennom løsninger etter reglene. Mens individet da, eller du og jeg, på sin side, vi kan påvirke hvilke lover vi har ved å stemme partier på Stortinget. Ja. Mm. Så, men hvis vi ser da mot internasjonal rett og hva det så utgangspunktet der litt annerledes. I internasjonal rett så ingen stat underlagt andre stater, og det et utgangspunkt, med mindre de har gått med på det selv. Mm. Det følger av et såkalt suverenitetsprinsipp som vi har I internasjonal rett, og reglene I dette rettssystemet blir derfor til på en helt annen måte. Enten ved at statene avtaler regler, det det vi kaller traktater eller konvensjoner da, I folkeretten, det skriftlige avtaler mellom statene. Men reglene kan også bli til ved at statene oppfører seg på en bestemt måte over lang tid, fordi statene mener de må oppføre seg sånn, på grunn av en regel. Og det det vi I folkeretten kaller uskreven rett. Eller sedvanerett. Mm. Så internasjonal rett kalles gjerne et horisontalt rettssystem, altså vi ser for oss en linje, og du kan se for deg statene ved siden av hverandre på denne linjen, da, som like høye fjelltopper I en fjellkjede, som om du skuer utover en fjellkjede, og da vil ingen fjell stå over andre, det bare der hvor det avtalt, eller følger av uskrevne regler, og et fjell vil på en måte vokse opp og ruve over et annet fjell. Ja. Så I og med at statene står helt likt på denne måten, så blir uenighet om hvem som har rett håndtert annerledes også. Vi har domstoler I internasjonal rett også, som kan avgjøre saker der hvor statene uenige.
Men for at en domstol skal kunne ta stilling til en sak, så må statene være enige om at domstolen skal behandle saken. Og det er et litt annet utgangspunkt enn det vi er vant til fra norsk rett. Så vi er rett og slett i større grad avhengig av at statene følger reglene i internasjonal rett, eller i folkeretten, for at systemet skal fungere. Og Norge er derfor også opptatt av at internasjonal rett følges. Da opplever jeg at det du sier er egentlig at for små stater som Norge, så er dette her kjempeviktig, sånn at ikke de store statene faktisk tar seg til rette. Men hvis vi går videre da, vi skal jo snakke om folkeretten, og da er det et begrep som alle snakker om, og det er krig. Men hva er egentlig krig? Krig, ja, det er et veldig godt spørsmål. Altså, svaret kommer an på hvem du spør. Utfordringen med ordet er at det gir rom for ulike forståelser, så det er vanskelig å bli enig om en enkelt definisjon. Men uansett definisjon, så er krig en forferdelig situasjon for alle som er berørt. Og nå er jeg en jurist, så når du spør en jurist, så vil jo jeg beskrive hva krig er med regler. Enten regler som bruker ordet krig, eller regler som regulerer bruk av militærmakt. Og da er det litt sånn som det som karakteriserer regler om krig, er jo at krig defineres forskjellig avhengig av hvilken regel du ser på. En annen side ved regelverket for krig er jo at statene også har beveget seg bort fra å bruke ordet krig i regelverket, i internasjonale regler. For eksempel så bruker Genèvekonvensjonen av 1949 begrepene erklært krig eller væpnet konflikt som beskrivelse av de situasjonene som aktiverer reglene. Men vi har regler i internasjonal rett som også bruker begrepet krig. Vi har en egen regel om krigstilstand mellom stater. Og det er en tilstand, den tilstanden den utløser da plikten til å ta hensyn til nøytrale stater, og det har en egen definisjon da, i internasjonal rett. Og denne plikten, denne hovedplikten de krigførende har da, er jo å ta hensyn til de nøytrale statene så de ikke påvirkes av krigføringen. Og en stat som ikke deltar i krigen er å regne som nøytral overfor de som deltar da. Ok, hva skal til da for at vi får en sånn krigstilstand som du beskriver? Krigstilstand, den kan oppstå enten ved at stater erklærer krig, men krigstilstanden kan også oppstå ved bruk av militære styrker mellom stater, altså forutsatt at konflikten er stor nok. Så en faktisk bruk av militære styrker uten at man har erklært kan utløse krigstilstand. Mm. Men da er det sånn at mindre grensetreffninger mellom militære, det er for eksempel ikke nok til at vi får denne krigstilstanden som utløser nøytralitetsretten. Ok. Altså hvis vi ser historisk på det, da, så har ikke stater erklært krig siden 2. verdenskrig. Men vi har eksempler på faktisk bruk av militære styrker. For eksempel da Russland tok Krimhalvøya fra Ukraina i 2014. En situasjon som vi så ble mer alvorlig i 2022, da Russland tok enda større landområder fra Ukraina. Men vi har også eksempler på at militære styrker brukes mellom stat og ikke-statlige grupper. For eksempel da gruppen IS, altså den islamske staten, tok kontroll over deler av Syria og Irak i 2014. Virkemidlene er de samme som når stater bruker militære styrker mot hverandre, og situasjonen er like forferdelig, men du har ikke en rettslig krigstilstand som utløser nøytralitetsrett, fordi det ikke er bruk av militærmakt mellom stater, men mellom stat og væpnet gruppe. Ok. Betyr det at militærmakt ikke er regulert av regler der det ikke er en krigstilstand? Er det sånn å forstå? Nei, så enkelt er det nok ikke. Og dette høres kanskje rart ut, men det er flere forskjellige sett med regler i internasjonal rett som regulerer bruk av militære styrker. Vi har egne regler for når staten kan bruke militærmakt mot en annen stat. Og så har vi egne regler om hva soldatene har lov til å gjøre i krigføringen, når krigen er i gang. Og de gjelder også der hvor stater og grupper kjemper mot hverandre. Mm. Det bringer oss over på spørsmålet som jeg har tenkt mye på, eller som jeg tenker mange unge tenker mye på, og lurer på, og det er krig lov? Er det lov å gå til krig?
Ja, nå snakker vi da om, staters adgang til å bruke militære styrker mot andre stater. Og hvis man ser tilbake i historien på 1800-tallet for eksempel, så hadde staten lov til dette uten noen nærmere grunn. Men nå har denne regelen blitt snudd helt rundt. Statene ønsker ikke at det skal være krig. De har derfor blitt enige om et maktforbud mellom stater. Det vil si at ingen stat har lov til å true med å bruke militærmakt mot en annen stat, eller å bruke militærmakt mot en annen stat. Konflikter skal som utgangspunkt da løses med fredelige midler uten bruk av militære styrker. Men hvis vi likevel at det forekommer krig, så betyr det at det er forbudt det som da skjer? Ja, av og til så er det dessverre behov for å bruke militære styrker der det ikke er noen annen utvei, selv om statene ikke ønsker det. Så statene har derfor blitt enige om regler i noe som heter FN-pakten, som er den avtalen som ligger bak FN-systemet, som kan gi lov til å bruke militærmakt på nærmere vilkår, som vi jurister sier. Mm. Og et eksempel der, eller vi kan starte med, det første, og det er jo der internasjonal fred og sikkerhet er truet. Da har statene blitt enige om at FNs sikkerhetsråd kan godkjenne bruk av militære styrker. Og vi har flere eksempler på dette. Da norske jagerfly var i Libya for eksempel for å beskytte befolkningen mot angrep fra libyske regjeringsstyrker i 2011, da hadde FNs sikkerhetsråd godkjent dette. Mm. Og det andre tilfellet, et annet tilfelle hvor det kan være lov å bruke militære styrker, det er der en stat bryter maktforbudet, og en annen stat må forsvare seg mot et angrep fra en annen stat. Som for eksempel den situasjonen som vi ser mellom Ukraina og Russland, hvor Ukraina forsvarer seg mot et væpnet angrep fra, Russland. Mm. Og så kan en stat også godkjenne bruk av fremmede militære styrker i sin stat, og, uten at det da vil være i strid med maktforbudet. Og et eksempel på det, det er jo da Irak skulle håndtere den alvorlige situasjonen med, IS. Da spurte Irak andre stater om, å hjelpe dem. Og norske soldater var, i Irak og trente og veiledet irakiske styrker på det grunnlaget. Mm. Vi skal gå inn for landingen nå, men vi må jo berøre det som noen hevder, nemlig at dette regelverket ikke fungerer, og kanskje at poenget ved reglene ikke er eksisterende. Kan du si noe om det? Ja, det er jo mange som spør seg akkurat det spørsmålet, og det er svakheter ved reglene. Det må til og med jeg som er jurist innrømme. For eksempel det at fem faste stater i Sikkerhetsrådet kan si nei til en, resolusjon og sånn sett blokkere på en måte løsningen av, en tvist mellom stater. Men alternativet, det å ikke ha noen regler i det hele tatt, det er nok mye verre, tror jeg. Vi kan sammenligne med nasjonal rett igjen, da, for å ta et eksempel. Selv om noen kjører fortere enn fartsgrensen, så er det ingen som ønsker å ta bort fartsgrensen helt, så man kan kjøre så fort man vil. Det er derfor sånn jeg ser det, kanskje det er mye bedre med de reglene vi har enn ingenting, rett og slett. Og det er dette staten har klart å bli enige om, selv om det ikke er perfekt. Og heldigvis så er det sånn at de aller fleste stater, de følger reglene. Så bra. Jeg synes dette var en veldig god oppsummering på et veldig, jeg vil si, viktig, men komplekst tema. Så Espen, tusen takk for at du har stilt. Takk for at jeg fikk komme.